morgen. Det er tirsdag. Pia er nettopp ferdig i dusjen. Jeg har lagd frokost og smørt lunsj til Pia så lenge. Så nå skal vi bare spise frokost før vi skal gjøre vår sistan. Jeg skal en tur opp om jobben og ta en bestilling når jeg har kjørt Pia. Så det passer jo veldig fint. Så... Så da skal vi spise frokosten. I dag så blir det litt grann stekt kål, som jeg har bare stekt litt grann med pepper, cherry tomat, og så har vi tatt oss og hula ut et brød sånn at vi får plass til et egg oppi, og så er det stekt på begge sider. Så det er veldig godt. Da er jeg nettopp ferdig med å redigere videoen som skal ut i morgen. Vi nevnte den i vloggen i går og sa at han egentlig kom i dag, men det var litt feil av meg. Men det er da Love with Food-esken for denne måneden. Skal vi se om vi får den til å fokusere. Der, ja. Jeg synes egentlig det her var litt fint bilde av meg, Pia. Selv om vi hadde en Love with Food-eske, så synes jeg det ble litt fint. Så nå er det i hvert fall det gjort. Så nå sitter jeg egentlig bare og tenker på det at jeg skal på sykehuset etterpå hele tiden, så det er greit for meg å ha noe annet å gjøre. Men... Det her gikk ganske kjapt det, så det var greit. Jeg skal også nå passe på at jeg tar... Se her da. Den var artig. Lenger opp på deg. Det var en på jobben i dag som ikke kjente meg, for at jeg hadde sånn topp. Og jeg er ikke vant til at jeg går sånn. Men jeg holder på å ta D-vitaminer, fordi jeg mangler visst det. Det kan jo også være litt av grunnen til at jeg føler meg litt slapp, selv om jeg... Nei, jeg tror ikke det. For at jeg har tatt det her en stund, som dere ser. Men... Jeg skal i hvert fall passe på at jeg tar det nå hver dag. De her fikk vi... Eller fikk vi se. De her er fra Life butikken. Og det er 50 milligram. Er det det? Det er sånn ukjent. Jeg tror det står for milligram. Men det er i hvert fall 50. Og jeg tror vanlig dose er 20. I løpet av en dag. Så jeg tenkte jeg skulle ta de her på 50. Bare for å liksom... Prøve å få opp... D-vitamin-nivået mitt litt. Som sagt, så skal jeg jo på sykehuset etterpå. Jeg har time 8:30 har jeg time i dag. På kvelden. På sykehuset. Veldig rart, men sånn er det. I dag så kommer jeg til å få vite hva det er de har tenkt til å gjøre den sjette. Jeg mistenker at de bare kommer til å ta navlebrokket. For så vidt greit det. Jeg hadde jo ønsket at de skulle gjøre alle tre tingene på en gang, altså navlebrokket, operasjonsbrokket og hudfjerning, men det tror jeg ikke kommer til å skje, så derfor så er det greit at de bare tar navlebrokket, men da setter jeg i gang prosessen, for jeg skal til fastlegen i morgen, så da ber jeg hun sende henvisning angående hudfjerning og sånn da i morgen, sånn at vi får litt fortgang på det. Så er det nå faktisk bare 13 dager til jeg skal opereres. Jeg er veldig... Altså, jeg er mye mer nervøs for denne operasjonen her enn jeg har vært tidligere. Jeg vet ikke hvorfor. Men jeg går med en sånn knute i magen. Men... Altså, det er aldri gøy å opereres, det er ikke det. Men, og jeg vet ikke hvorfor det skulle vært mer skummelt nå enn det har vært de andre gangene. Men... Av en av merkelige grunnen så er det det. Så... Men jeg skal ha med både Pia og Petter til sykehuset etterpå, så jeg får nok av støtte og sånne ting. Så det går bra. Det er bare det at jeg er nervøs. Men det skal man være, herregud, det er en operasjon. Det skal ikke være en sånn bagatellting som man skal bry seg om, på en måte. Men... ja, nei. Så nå skal jeg ta D-vitamin min, og så skal jeg få gjort ferdig den videoen sånn at jeg kan laste opp den. Jeg har også satt på en vask, fordi jeg måtte vaske uniformen min, for jeg skal opp på jobb i morgen.
Da måtte jeg vaske den. Så det er litt ting jeg skal gjøre før jeg skal til Petter. Jeg skal til Petter. Han er hjemme fra klokka 5, og så skal vi spise middag og sånn. Så skal vi hente Pia på jobb klokka 8, og så er det rett opp på sykehuset. Igjen, fryktelig merkelig å ha sykehustime så sent. Men, sånn er det. Jeg møter opp når de ber meg møte opp, ja, altså jeg skal ikke være vanskelig på det. Ja, men da! Jeg kan vlogge mørket, og vi syns, fordi jeg har kjøpt foundation med lys! Du må jo ha solbriller! Men det er flombelysning, da, så... Jeg trodde noe gikk på ute, ja, at det var noe som stod lyst inn i bilen. Det er bare dekselet mitt. Å, god, det er så tøft! Så, jeg husker jo, jeg så det, en eller annen sånn YouTuber-dude hadde det. Ja. Og så jeg bare, åh, det her hadde jo vært helt genialt, så jeg kjøpte det på eBay. Jeg håper å krasje med noen, ja. Ja, men så fint det. Alt går bra, det er bare flombelysning fra dekselet mitt. Ja, men det er bra. Har ikke jeg verdens beste mamma, så vet ikke jeg. Hun spanderte middag på meg i dag fra kombo. Så jeg har bare tatt en sånn to-retters kombo-ting, så det er stekt ris, og så er det her noe sånn... sterk szechuan-biff eller noe sånt nå, og så er det innbakt svin. Så jeg kommer antageligvis til å spise noe av det her, og så tar jeg med meg resten på lunsj i morgen. Love it! Ja. Åja, du har trygget. Vi har fått en veldig hyggelig beskjed av Glenn i dag, som ville at vi gjerne skulle gratulere kjæresten hans, Ida Emilie, med dagen. Hun blir 24 år i dag, og det gjør vi jo mer enn gjerne. Yes. Så både fra Glenn og oss, så vil vi bare ønske deg en utrolig fin bursdag, som nå er over. Men du hadde sikkert en veldig fin bursdag. Ja, vi håper du hadde en kjempefin dag, og gratulerer med dagen som var i går for deg, men i dag for oss. Ja, gratulerer med dagen. Whoop, whoop. Du vet. Bursdaghilsen ja. Er aldri komplett uten whoop-whoop. Nei, tydeligvis ikke. En liten sånn update på sykehusbesøket mitt. Ja, da gir ikke jeg å stå og holde den. Nei, da skal jeg holde den, så kan du tømme den. For en artig historie. Jeg fikk jo da time 20.40 i dag, noe som jeg synes var veldig rart. Men jeg tenkte, ja, ja. Og så ringte jeg jo på sykehuset når jeg fikk timen, fordi at jeg ville, det var så lite beskrevet hva den timen var for noe, så jeg ville ringe og høre hva det som skulle skje den timen. Og så trodde de da at jeg ringte for å bekrefte at tidspunktet var riktig, så det fikk jeg bekreftet at var riktig. Og så dukket vi opp i dag, Petter skulle være med, og det var kjempesnilt. Og så dukker vi opp der. For det første må vi ringe på for å komme inn på sykehuset, fordi det er utenom så åpningstida, så da får ikke hvem som helst lov til å gå ut og inn der. Og så blir vi da sluppet inn i gangen, og så må jeg registrere meg inn på en sånn selvinnsjekkingsting. Det gikk ikke. Kan ikke registrere deg, kontakt til resepsjonen, stod det. Og vi bare, ja, men der har det ikke vært noen siden klokka 6. Og så var det sånn, ok... Og så sto vi der og prøvde å sjekke inn meg 14 ganger, uten at det gikk. Og så, og så tenkte vi, ja, ja. Og så leste vi en gang til på brevet, og så ble vi sånn usikre på om vi hadde gått inn i inngang A, så vi da skulle gå ut igjen, men da måtte vi også ringe på vakta. Så vi buzza på den der bzzt, ikke sant? Og så slapp den vår ut, og så sto vi ute, og så så vi, åja, inngang A, vi har gått riktig, så vi måtte inn igjen. Måtte dere ringe på for å slippe ut? Ja. Fordi at tydeligvis slipper man, altså det skjønner jeg jo, for hvis en pasient på en måte har sleppt løs da, for å kalle det det, så skjønner jeg jo at det... Men det er jo ikke et mentalsykehus da, det er jo... Nei, pluss at han spurte jo ikke hvem vi var som skulle ut, uansett, vi måtte ringe på for å komme ut. Og så kom vi da inn igjen, og da kom vakta ned, for han skjønte ikke helt hvorfor vi der var fløy ut og inn, og så forklarte jeg situasjonen til han også, når jeg ikke visste hvor jeg skulle, jeg fikk ikke til å registrere meg inn, det begynte å nærme seg timen min, og sånne ting, så vi prøvde å sjekke meg inn en gang til sammen med han, funket ikke. Og så sier han det at han hadde sett noen i tredje etasje, eller han hadde hørt at det var noen i tredje etasje som hadde sittet på venterommet der og snakket i telefon for ikke så lenge siden, så han sa, vet du, jeg går opp i tredje etasje, det er sikkert der. Og vi bare, ok. Gikk opp i tredje etasje, der var det jo ikke et menneske å se, både av pasienter, pleiere, leger, noen som helst. Og så sto vi der litt, så gikk Petter da ned i andre etasje for å sjekke om det kanskje var der, eller om vi fant noen folk i det hele tatt. Opp i fjerde etasje, der var det ingen. Så vi bare sånn, ok. Så var det da 10 minutter siden timen min skulle begynt, så vi var sånn, ja, nå må vi gjøre et eller annet. Så jeg ringte sentralbordet på sykehuset Østfold, og så sier jeg, hei, unnskyld, jeg vet ikke om dere kan hjelpe meg, men
Jeg skulle ha time nå 9:10. Det er ingen her. Jeg vet ikke hvor jeg skal. Jeg får ikke sjekka meg inn. Hva skjer? Og så sier hun, hvem skal du være hos? Og så sier jeg da navnet på legen. Og så sier hun, navnet ditt er. Og så sa jeg navnet mitt. Og så sier hun, ja, vent, da skal jeg ringe den. Så går det sånn, og så fikk jeg beskjed om å holde linja. Og så gikk det 3 minutter, så kommer hun tilbake. Nei, han er ikke der. Og så, det var jo ikke noe hemmelighet. Så jeg ble sånn, ok, nei, han hadde dratt hjem for dagen. Og vi bare, og jeg bare, ok, greit, men jeg hadde jo time nå, så hva gjør vi nå? Men så fikk jeg lov til da, så hvis jeg kommer tilbake i morgen tidlig 8:00, så skulle jeg få time med den. Så da skal jeg tilbake på sykehuset i morgen tidlig 8:00, og så skal jeg dit da 8:00, og så skal jeg til fastlegen 10:30. Så det blir masse legebesøk i morgen, og ingen i dag. Og det her hjelper jo ikke på nervene som jeg snakket om i sted, om hvordan jeg gruer meg til operasjon. Og jeg vet ikke hvorfor jeg gruer meg mer til den operasjonen her enn jeg har gjort tidligere, men det her hjelper ikke når ikke ting går som det skal. Men det er ikke noe jeg har kontroll over, så jeg gidder ikke å være irritert. Da får jeg time i morgen tidlig. Jeg har også en kjæreste som ikke skjønner det. Han synes jeg skal være irritert, men det er jeg ikke. Så det var dagens lille historie om hvordan Guro ikke kommer seg til legen. Så får vi håpe at han er på jobb i morgen tidlig, og at jeg får ordnings på det her. Nesten så jeg filmet hva han der kjæresten min gjorde, for han hadde et lite move her. Men, ja, nei, så vi får regne med at det går i orden i morgen da. Natta, folkens. Sov godt. Vi ses i morgen for en ny dag. Tidligvis en dag fylt av mange legetimer er tema i morgen. Men vi får jo håpe det at ting ordner seg, og at Guro endelig får kommet seg til denne legen på sykehuset og få litt ordnings på ting. Men jeg skal gå og legge meg nå, for jeg er litt trøtt og skal opp relativt tidlig i morgen også. For jobb og legetimer, og, eller jeg skal være med Guro på andre legetimer enn den som er hos fastlegen sin, bare for at det passer seg bedre sånn med jobben min og sånn. Så vi ses i morgen, og så får dere ha en god natt og en flott dag og alt det der. Mwah!